Selv om du har fire hjul og sirene, betyr ikke det at du kan kjøre fortere enn meg og Spark. Jeg har gjort det til nå, apa. Spark har fått nye hjul, og han kommer opp i en enorm fart. Jeg tror at vi kan kjøre fra deg. Det er umulig, apa. Motoren min er 10 ganger sterkere enn... Ah! Hva er det lurvelevende? Au! Vi kan kjøre om kapp nå med en gang, bare for å slippe unna de to. Hvor lenge har de holdt på? Alt for lenge. Be dem om å stoppe, Tonje. Jeg får hodepine. Hva synes du om Vennebykorpset, Tonje? Jo, jeg lurte bare på om dere kanskje kunne spille et annet sted, Bobby. Låter så ille. Nei. Det er bare at vi må teste alarmen nå. Den virket ikke helt i dag morges. Jeg hørte det nesten ikke da dere rykket ut sist gang. Hvis vi tester alarmen, kan det... ødelegge rytmen? Tonje har rett. Det er bedre å øve på et roligere sted. Ok, Bobby. La oss prøve brannstasjonen. Timba! Du kan komme frem nå. Vennebykorpset har gått sin vei. Ikke glem det jeg sa, Poltus. Spark og jeg kan slå deg når som helst. Ja, ja. Det er lov å drømme, apa. Ja vel, Bobby. La oss ta det fra begynnelsen. Unnskyld. Jeg kvapp sånn av den fine musikken. Den skremte meg også. Vi risikerer å bli søkvåte her, Bobby. La oss finne et annet sted, Barney. Det er ikke bare utrykningsbilene som går fort her. Nå skal vi vise dem. Kom igjen, Spark! Her kan ingen forstyrre oss, Bobby. Kom fram, hvor enn dere er! Så Mia og Morten spiller meg et puss! Det skal vi nå se på! Overraskelse! Unnskyld! Jeg trodde det var Morten og Mia som spilte meg et puss. Er de her i skogen? Vi kom hit for å leke gjemsel. Hvor er de da? Jeg vet ikke. De er borte. Det er ikke så lurt å gå seg vill i skogen. De kan ikke være langt unna. Jeg håper ikke det. Vi har vært her i evigheten, Morten. Tror du at Jumpy har glemt oss helt bort? Det er kanskje best vi går og finner ham. Det er ikke den veien, Morten. Hvilken vei er det da, Mia? Jeg aner ikke. Jeg er så bekymret, Tonje. Mia og Morten lovet å komme hjem til middag, men de er ikke dukket opp ennå. Ikke vær redd. Jeg ringer de andre utrykningsenhetene og ber dem om å holde utkikk etter barna. Ok, Tonje. Vi skal ha øynene med oss. Det ligner ikke tvillingen å komme sent hjem. Jeg er engstelig for barna, jeg, Poltus. Bare Bobby hadde vært her. Hva skal vi gjøre?
La oss kjøre en tur, Tonje. Med litt flaks finner vi Mia og Morten, og så kan vi kjøre dem hjem etterpå. Godt forslag, Poltus. Kom igjen, Timba! Morten! Mia! Åh, de kan nok ikke høre oss. Dette hører de garantert. Det er Jumpy som spiller oss et puss igjen. Da er han i hvert fall i nærheten. Kom igjen, Spark! Ta igjen Poltus! Og der har vi Bobby og Barney. Finn Morten og Mia, Timba! Finn! Hei, Timba! Vent på meg! Du slo meg, Poltus! Bare så vidt, apa. Det var bare så vidt. Skynd deg, Morten! Vi nærmer oss! Gi meg en lyd hvis du ser barna, Spark! Nei, Timba! Ikke den veien! Ok, Timba. Vis vei! Timba! Timba! Hei! Wow! Ja! Fant dere! Jeg har prøvd å finne Bobby, så vi kunne finne dere. Men Timba og Apa kom meg i forkjøpet. Og hvor har dere to gjemt dere? Åh, unnskyld, Jumpy. Vi gikk oss vill. Jeg fant dem! Vi var heldige, Morten. Vi hadde tre letepatruljer som så etter oss. Ja! Jeg kan slå alle! Men du slår ikke meg, Jumpy! Tonje fortalte meg at du og Spark føyk som olja lyn bortover skogsveien, apa. Og du skulle sett den utrolige farten vi hadde bortover de veiene, Poltus! Vi var fantastiske! Bobby og Barney. Vennebyen har et musikkorps vi alle kan være stolte av. Yeah! Ja! Skal vi kjøre om kapp? Yeah! Yeah! Hva kan du best, Morten? Jeg kan seile, tror jeg. Jeg er den beste seileren i hele Vennebyen. Jeg liker hoppa aller best. Hopp i bunnen av bakken. Å ja, hopp, ja! Du er ganske god på det, ja! Skulle ikke barna vært her nå? De sa de skulle komme hjem til lunsj. Maten er jo klar. Ja, jeg håper ikke det er noe galt.
Oh, hei, apa! Hyggelig å se deg! Heisan! Er Morten og Mia hjemme? Jeg har fri ettermiddag. Kanskje vi kan finne på noe sammen? De er med Jumpy. De dro sammen til sykkelbanen i skogen. Gøy! Men de skulle vært hjemme igjen nå. Vi er faktisk litt urolige. Ja, men jeg kan gå og se etter dem. Apa, går det bra? Så klart! Ikke noe problem! Takk! Snart tilbake! Ok, den siste som krysser linja uten å falle av, er vinneren. Haha! Klare! Gå! Jeg er ute! Jeg er ute! Ja! Jeg vant! Haha, vi gjør det en gang til! Wow! Yeah! Ja! Ja, der er de! Yay! Vi er borte! Ja, det var superstilig! Kom du for å leke du også? Nei, jeg er kommet for å se etter dere. Foreldrene deres er urolige. Men... Nei, er det lunsjtid allerede? Vi visste ikke det. Kom da, vi må skynde oss. Det går bra. Vi har god tid. Apa til Tonje. Apa til Tonje. Hei, apa. Jeg hører deg. Kan du stikke innom kaféen, er du snill, Tonje? Si fra at jeg har funnet barna, de har det bra, og at vi kommer hjem snart. Jeg trodde du skulle ha fri i dag, apa. Ja da, jeg gjorde dem bare en tjeneste. Ok, jeg er der om et øyeblikk. Takk, Tonje. Vel, før vi drar vår vei, så skal Spark og jeg ta en superrask runde på denne banen deres. Jeg tror ikke det passer for Spark, apa. Det er mange humper. Jeg skal gjøre et forsøk. Hvis det blir for vanskelig, så dropper jeg det. Wow! Han er som en liten barn! Wow! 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 Kjør, apa! Ok, da skal vi prøve noen hopp. Er i farta! Wow! Wow! Yes! Yeah! Jeg rekker akkurat en til! Wow! Au! Ja! Fantastisk, apa! Prøv den! Den store! Vi burde dra hjem nå. Apa! Siste nå! Jeg lover! Vi får vel godta det. Morten, skynd deg! Gikk det bra, apa? Jeg tror det. Ja. Nei, det har skjedd noe med foten min. Au. Det gikk dårlig. Jeg trenger nok hjelp, jeg er redd. Jeg beklager så mye. Radioen min! Hvor er den? Du må ha mistet den da du falt ned. Den kan ikke være langt unna. Takk for at du ga oss beskjed, Tonje. Har du lyst til å spise litt lunsj? Dessverre, jeg må dra på jobb. Men apa sa at de kommer snart. Takk igjen! Vi ser ikke spor av den, apa. Vi har lett overalt. Den er forsvunnet. Nei! Jeg kan ikke bruke Spark. Jeg kan ikke gå. Og nå har jeg mistet radioen min. Det gjør vel meg til en ganske ubrukelig politiape. Men du har jo oss.
Ja, men det var meningen at jeg skulle hjelpe dere. Ikke at dere skulle hjelpe meg. Det gjør ingenting, Appa. Det viktigste er å få hjelp. Ja, du har rett. Ok, jeg har et forslag. Mia blir her med meg. Fordi man skal aldri overlate en skade til seg selv. Ja, nettopp! Morten! Mm. Du drar bort til kaféen og forklarer det som har skjedd. Jumpy, du sykler til sykehuset og henter hjelp. Er på vei, Appa! Og kan du si unnskyld fra meg, Morten, er du snill? Ja vel. Og vær forsiktig, begge to. Vi vil ikke ha noen flere ulykker. Stakkars Spark. Jeg tror ikke noe er ødelagt, Appa. Ja, unnskyld, Spark. Det er ikke din skyld at du ikke er en tråsykkel. Eller at du er en så dårlig syklist. Au, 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 au. Det er også sant. Au, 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 au. Apa? Ja? Jeg tror det er åpenbart at du ikke kan gå på den, ikke sant? Åh, beklager. Det var bedre. Ta en slurk. Dere vet den hovedveien inn til skogen? Jep. Det er like ved der. Ok, hold deg fast. Yehey! Ouch! Har jeg brukket foten min? Nei, du har vrikket ankelen. Nå, hva gjør vi da, Ted? Vi bandasjerer. Ingen fare, Apa. Ted er veldig god til å bandasjere. Du ventet deg vel at en av oss barna skulle skade oss i et tåpelig hopp, Ted? Ikke en fra utrykningstjenesten. Oh. Egentlig ikke, for å være helt ærlig. Det er tross alt Apa vi snakker om her. Sånn, det var det. Det var godt jobbet. Takk, Ted. Kan vi ikke gå sammen på kaféen? Maten er nok klar. Åh, har de skillingsboller? Og alt mulig. Åh, et øyeblikk. Ted, kan du kontakte meg med radioen din? Jaha. Ted til Apa! Ted til Apa! Ted til Apa! Fant den! Kom igjen, folkens. Nå er det mat. Jeg tipper det ikke er siste gang vi blir tilkalt for å hjelpe Apa. Ja, med en ape i politiuniform er det ikke lett å si hva som kan skje. Ambus på sporet. Ambus, er du ok? Ja, hvorfor spør du? Det er jo ganske så humpet her. Er det? Unnskyld, jeg føler meg helt fin. Ha det, mamma! Se deg senere! Forsiktig nå på overgangen. Og ha en fin, fin tur alle tre. Takk! Ha det! Ha det! Ha det, mamma! Ha det! Hva er galt med Ambus? Hei! Hvor skal dere hen? Vi skal på offroad-sykling! Oppå fjellet, over jernbaneovergangen! Så gøy! Det er flott der oppe! Hvorfor kjører du rundt sånn, Ambus? Sånn hva? Vel sånn, du stopper og starter! Og det? Det er ingenting. Jeg tror Ambus sitt batteri må lades. Nei, batteriet mitt er helt flott. La oss gjøre ferdig skiftet, så sjekker vi motoren etterpå. Ok. Ha det! Hei, Apa. Du virker fornøyd med deg selv i dag. Hei, alle sammen. Ja, det stemmer. Ha! Så skal du si hvorfor? Trodde du aldri skulle spørre? Hør, jeg mister jo alltid Koptus i nøkkel. Alle vet jo det, Apa. Jo, saken er det kommer aldri til å skje igjen. Wow, det er vel usannsynlig, eller? Niks! Se! Ta-da! Jeg har den rundt halsen nå, så nå kan jeg aldri miste den igjen. Det er en flott idé, Apa! Ja,
Nå kan vel ingenting gå galt? Bommen er oppe. Vi kan gå over. Vi bør gå av og sjekke uansett. Alt klart. Bobby til Tina. Bobby til Tina. Hører deg, Bobby. Vær så god. En jobb til deg. En bonde har skadet foten. Du må se på det. Ok. Hvor er han? Vennegården. Ganske langt fra Vennebyen. Den eneste måten å komme dit er ved å ta veien som krysser jernbanen. Åja, jeg ser den. Vi er der så fort vi kan. Vel, vinnere krasjer jo stadig. Det er fordi de tar sjanser og prøver ting. De er veldig modige. Selvsagt. Går det bra? Ja! Hva er det? Det er Togus! Ja! Vi krysser sporet snart. Øyeblikk. Hva er det, Ambus? Jeg har stoppet. Ja, det kan jeg se. Midt på jernbaneovergangen. Kommer du deg videre? Jeg tror ikke det. Unnskyld, Tina. Men jeg tror noe er ødelagt. Ambus. Tina til Bobby. Tina til Bobby. Hører deg, Tina. Vi trenger hjelp her. Ambus står fast midt på jernbanesporet. Kan Poltus komme og dra henne av? Etterpå kan han ta Ted bort til gården. Ingen problem, Tina. Poltus er på vei. Se! Hva er det? Jeg tror Ambus har brutt sammen. Nei! Midt oppe på jernbaneovergangen! Tina sa at det var noe galt med henne. Togus kommer tilbake. Tenk hvis han krasjer inn i Ambus. Han kan ikke! Kom igjen! Vi må stoppe ham! Vent på meg! Skal si vi er glade for å se dere. Bare hyggelig. Ok, vink når du er klar. Nei! Tauet røk! Jeg beklager, Tina. Alt dette er min feil. Jeg skulle latt deg sjekke meg da du sa det. Hva med Apa og Koptus? God idé, Ted. De kan fly deg til gården mens vi finner ut av det med Ambus. Tina til Bobby. Tina til Bobby. Bobby her. Hva er det? Bobby, vi klarer ikke å få Ambus av sporet, og hun blokkerer det. Kan du sende Apa og Koptus for å fly Ted til gården? Klart det. Stol på meg. Ok, Bobby. Jeg er på vei. Nei. Det høres mer ut som en sau enn en sirene. Apa og Koptus kommer snart, og Snorkus kan dra Ambus av, så jeg sender han også. Takk, Bobby. Jeg skal stå på jernbanesporet og vinke til ham. Nei, det er farlig, Jumping. Man må aldri stå på togskinnene. Men det er riktig at man må vinke. Men hvis vi vinker herfra, så tror han jo bare at vi vinker hallo. Ja vel. Så det vi trenger er store flagg. Noe som sier fare! Hvorfor vil flaggene fra? Se der! Så var det bare nøkkelen til Koptus og gårde med oss. Nei! Den er ikke der! Hvor er den? Tenk, Apa! Tenk! Tina til Apa? Tina til Apa? Hvordan går det, Apa? Dårlig! Du vet nøkkelen! Den er borte! Men Apa, det er ikke... Den er ikke på sin vanlige krok! Apa. Den skulle henge der! Apa, hør etter! Hva er det? Nøkkelen henger rundt halsen, ikke sant? Halsen? Ja! Det gjorde den! Unnskyld! Ikke miste nøkkelen på? Det synes jeg også. Takk og lov. Apa kommer snart. Og Snorkus er på vei.
Alt kommer til å ordne seg. Togus! Han kommer ned dalen! Få meg vekk herfra! Hjelp! Nå! Stopp! Togus! Stopp! Kan jeg åpne øynene nå? Oh. Hurra! Hurra! Takk og pris for det! Ned med oss, Koptus! Fort! Vi må til gården! Ok! Takk, apa! Klarte du? Ja! Tusen takk, Snorkus. Fortell meg, Tina, hvordan klarte Togus å stoppe i tide? Var det dere? Advarte dere Togus? Ja, vi så det der oppefra og syklet ned og vinket til ham. Vel, tusen takk, alle sammen. Tett til Tina. Den skadde har det bra. Vi har gitt ham førstehjelp, og vi tar ham til sykehuset for grundigere sjekk. Takk, Ted. Takk, alle sammen. Det var et fantastisk samarbeid. Babu, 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 babu.